korset han. Spørsmål kommer, spørsmål går. Det er så mange ting du ikke helt forstår. Se på ham, Guds offerlam. Han gjorde alt klart der på korset som han har. Se på ham, Guds offerlam. Han gjorde alt klart der på korset som han har. Jeg kan fortelle han gjorde alt klart der på korset som han har.